Vent, vent, vent. Nå fikk du navn. Navn, nå fikk du navn av dem. Jeg sier da deg an, det. Jeg er sikker på at du går til å frekke ass. Jeg sa til og med før du kom, så sa jeg, eller i dag tidlig, så sa jeg liksom, tenk om jeg kommer til Mark, da er det da. Jeg kommer til å møte deg, jeg kommer til å møte deg. Sand. Klar. Det er mye billigere med buss. Har du startet? Ja. Det er ikke så mye lenger opp. Chris, du får nakesnapp om du vinner! Naken. Nakesnapp. Ouch! Nakesnapp er ikke så mye bedre. Åja, faen er jeg. Ja, jeg bruker 40 kroner på toget med. Og Sarpsborg rett ved siden av da. Oi, legger det litt? Ja. Nei, det er vanlige. Åja, det er fordi at vi har denne båten dere tatt på. Åja, nei, vi gikk ut av det, tror jeg. Ja, men jeg vet at jeg har endret software. Åja, så kanskje det bugget ut? Oh. Oi, what? Problem with being a tall character. Oi, what? Right. Normal me too. Det er fordi det er en meteor og spike igjen, så det er jo style point. Oh, nice. Nei, det ble ødelagt, vet du. This is my final form! Vi har en sånn der, alle i Mythisporten har en hard on på teleport-struks. Riot! Det ble oddshotta også. Jeg har ikke sett det, jeg fikk linket, men jeg har ikke sett det. Ja. Det går sikkert å lagre alle oddshotsa de lagde da, et sted. Kan du se dem der? Ja, jeg har allerede sett dem, altså. Du får lov til å få seg på Reddit. Ok. Roy! Jeg elsker å se når du tar hovercancel og går videre opp i airs, liksom. Ja, når du springer hovercancel, slipper og down tilts. Ja, ja. Ja, ikke sant? Du bare sklir bortom hvis du slår det. Det ser så kult ut. Åh, oh, nei. What? Åh! Oh. Ha det! Ha det! Hallo, vi tar gas! Du må bare si ifra når du får peng på kortet, du. Never return, skal du? Ja, take it, du vet. Og så sender bare legen. Oi, du, jeg døde hvis jeg gjør det. Nei! Åh, der! More towns!
Not too much happening now. Jeg blir så sliten av den der luseren. Altså, det greit nok å liksom måtte vinne to sets i Grand Finals, men liksom sånn der at du må spille så mange på rad. Ja. Når du kommer fra loser, semi-loser, finals, så... Enda et set, liksom. Ja. Det blir mye. Men du har jo mye momentum, da. Ja. Nå kan du si at you're really feeling it. Kan du ikke det? Han har byttet skrevet. Hvor det man gjør den greia? Bare gå ut. Nei, bare gå ut. Da, gå på special versus igjen. Altså... jeg vet ikke. Prøv å tenke ok og så gå ut igjen. Kanskje det bare gav den fra i sted. Nei, nå er det på special versus da. Ja, men uten noe på. Uten noen greier på, ikke sant? Jeg vet ikke, mobilen min, slapp av. Ikke noe dit, ikke? I love this type of music. So Mewtwo Discord, what do you think about the Marth Mewtwo matchup? Skal du spille dobbelt der inne? Du kan også slå av kortet der, hvis du spiller dobbelt. Ja. Kan jeg klare det? Kan jeg klare det? Hvor er det skrudd her? Hva er det skrudd her? Ok, hvor er mute? Er det her knappen her, Fredrik? Nei! Hvis du trykker på den mikrofongreia på oppdesk, så ser du at det er hele den barnen.